Góðan morgun. Jeremia aftur. Det året som ikke les hinda inne tog seg om Jeremia. Det stender så i Jeremia 8, enden av kapitlen. Jeg hukte først i kapittel 2, men fann det ikke her. At han har kallet han Jeremia. Så sier Herren vi han, «Tog tess vegna, gir opp lendartunnar og røys til, og tala tøymon alt som avbjøt her. Vi ikkje motfallen i for tar anlitun, at ikkje fjamskje til framme for tøymon. Hvis han var motfallen, så får Herren av fjamska han. For fjamska han, gjer han utrykkan, usikran. Men hvis han var lojen, og gjør det akkurat som Herren sier, så skulle han ikke være motfallen i for tar anlitun, og han skulle sikra. Til Herren var vi honom. Vers 18. Til jeg soi, jeg have gjørst til henda det, til en vudgjerdans det, av fenst city. En vudgjerdans det, over til en bøyer vi bøyermuren. Vi en sterskun høve mur rundt som du ikke slipper noe i. Og en jaden solo, hun stersk. Og messingmurar, det vinner du sjå. Og vi møter jo alle landene. Vi møter kongen av Jota, vi møter prinsen tess, vi møter presten tess, og i møte folk i landsins, og i møte. Du kan ikke være i møte, du må gjøre det under alt hver satans lorst. Du må ikke være i møte i sånn her. Dette landet med vår. Landet ikke det haksta. God hakst. Landet skal gjøre så vel, og folk skal gjøre så vel, og gjøre så under god. Dette folk sier seg ha kjent Israels god og sånn hans Jesus Kristus 1000 år. Så de må åpenbart vite hva man tåser om. Da man tåser om Herren Jesus Krist. Og tar skulle bergast i møtet her, men tar skulle ikke hava iverva i møtet her. Tar skulle bergast i møtet her, men tar skulle ikke hava iverva i møtet her. Ta røyntu så og for ytla vi Jeremia. Men det fikk ikke knekka han. Han sier vær at halda av fram at tala Herrans år, og halda tøy fram, og tøy vann han. Tøy at vitt her, sier Herren til at bjarga ter. Herren vitt der, så det sterkast. Hvis Herren veler å være vidt her, så kan alle høymere stande med det der. Til lukka mykje. Jeg drømte i sørste natt at jeg så omkring bøkstavar, jeg halte av hebraiska bøkstavar, og så ble det var akkurat som var kåta, det var talt sånn noen bøkstavar, så stod knapt han Jeremia her, under, og det var en krypta, som det sier, som man kallar. En krypta, som kåta, og i hebraiska teksten, knapt stod Jeremia her, og så sier en rød, eller det ble sagt, Jeremia har bare en samstarfellava, en starfellava. Og hugsa om det da jeg vakna i. Jeremia, hvordan som hadde han vær? Han hei ein som et baruk, som god er kalla, og som profeterer i samme vi noen, og skriver hans taler nyer og bær deg til kong. Og Noa, hvordan han bæra bjarga i sin egen familie, kone sønnen, sonen sønnen, og sånne konen sønnen. Ta i frafallstøyer våre, tala i du sannløykan fyrir god,
så ser man til i skriften, jeg følte seg bare svagt. Det vil de slett ikke høre det. Og så også jeg om til at jeg kalle, eller jeg sier, ting vera helvedes. Jeg sier deg vera forbanna. Så halter det til at jeg forbanner deg, når jeg sier deg er forbanna. Jeg sier hatt det er forbanna. Jeg kaller det forbanna. Ta det er til. Ta det er til. Og så øtas det mer om til at jeg skal kalla nekka forbanna og si at dette er helvedes, enn til at det skal være forbanna, og at det skal være helvedes, og at folk skal tåla det, og at de tåla det, og at de ikke standa det i møte, men de standa heldur mer i møte, for de standa det i møte, og sier sannlegan om det. Det sier sannlegan, det avdugar sannlegan om hjørsten av folkene. Tog at de som er fullstendige og i møtesne anstiktene og i landene, sodomien, Satans tilbyan av gøtesand hver sommer, som når Satans bjølgar i møgnøtene vilja dreie alle møgnøtene inn til, og dolke alt det høyla. Ikke bare øyn, men alle stedene, og i alle fløyen gong til fyrir seg. Og oppi av norren og bar, Magne skal spille her. Og så gonger alt og danser, og de sitter og drekker. Så sånn her svirrer man gjør det høyla bare lukka som løyde tøyande. Løyde høylagt. Ja. Tar man så kallar seg tingene til at det er rom, de som heva tre i det og suttje anstigna utui, de sier amen. Og de er glad for i året som du taler i. De er styrst og vaska i autui. Og hjalt og stola i. Er standard i møte. Særlig av sodomien. Men de som øtast at høyre en mann sier sannleggen om disse tingene, og som standa hånden i møte. Her er hjertet ikke rett stidla. Her standa de egentlige rangomøyen linjene, sånn som så gjør på det her. Halleluja. Når vi lever i sørste tog, og alt det her skulle komme, men hva i okkom, hvis vi bare færa tiande og dansande nå i alt, og ikke sier sannløkken om det, og ikke avduga det, og ikke sier hette sint, og ikke letter ungdommen vita betur, særlig at han tryggvant i ungdommen. Det har vi ikke sagt, det har vi ikke boa og lærst i møgnøyten, at hetta er ræmasta sint. Det har vi ikke boa. Det tåra tykker at pastorer ikke. Du tar jo nekker utforhallet i løye svøyner. Det er ikke sanner profeter gods, tykker at pastorer i det. Ikke øyne til han øynes i øyn. Sier det akkurat som det er. Og det vet jeg det vel.